i dag så skal det ikke være sånn at det er andre som diskuterer hvordan livet i Groruddalen er. Dere skal få sette dagsorden for debatten selv. Og vi som er politikere og andre som er her i panelet, vi er primært for å ta imot råd, høre på innspill og delta i debatt på deres premisser. Jeg er veldig glad for at mange vil være med på det. Jeg håper det skal bli en både annerledes og spennende og viktig kveld. Hva er det så som kan gjøre at det blir her? De som ønsker å bli her. Og det er noe i forhold til at noen flytter av redsel. Det er det mye å gjøre med. Men noen flytter rett og slett fordi det blir så lite norsk språk. Fordi det blir så lite norsk kultur igjen at vi føler at våre barn ikke har noe å gjøre. Vi er så livredd for rasiststempelet at debatten blir forstummet lenge før den tar av. Vi må erkjenne problemet, og vi må ta ansvar. Som en ansatt på NAV-kontoret i mange, mange år, jeg kan si at NAV-kontoret fungerer ikke på den måten som skal fungere. Vi tenker på luftrasjoner, til og med vi som har innvandrerbakgrunn, og det er mange av oss på NAV-kontorene, men vi tenker likevel den gamle, tradisjonelle kulturmåten, og vi klarer ikke å treffe de endringene som finnes og kommer hele tiden i vårt område. Ansatte skal hjelpe eller innbyggere i bydelene, de som såkalt litt besøkesvake, som trenger mer hjelp for å bli integrert. Ansatte må bli skolert, først og fremst, for å kunne hjelpe de som trenger hjelp for å bli integrert. Ja, jeg heter Anna, jeg går i 10. klasse på Tokerud skole, som da har så ca. 70% innvandrere. Jeg synes at altså, du kan ikke gi oss ansvaret for å lage det nye Norge, bare vi i Groruddalen, synes jeg. For eksempel, så jeg er åpen ateist på skolen min, og det har jeg fått masse kommentarer på, at det er ikke greit å være ateist. Man må, altså det er greit å ikke være muslim, men man må tro på en Gud. Og homofili er ikke greit. Noe jeg synes er helt absurd. Så jeg synes at man må jobbe litt mer med å si at i Norge så er det greit å være annerledes og elske hvem man vil og tro på det man vil. Uten at det er noe negativt. Jeg har vært i Groruddalen i et kvart århundre. Jeg heter Suresh Chandra Shukla. Så jeg vil si kort at Oslo, hvis vi deler bestandig Oslo mellom øst og vest, og jeg synes Groruddalen er best. Jeg synes at vi innvandrere har mye ressurser som blir ikke brukt. Vi ønsker å bidra med mye, og ønsker å ha mye ansvar. Men det er også integreringsprosessen. Jeg mener det er gjensidig ansvar. Det er ikke bare at jeg krever norske myndighetene å gjøre ting for meg. Men det er også jeg som sitter i fokus også. Det er jeg, det er min ansvar, det er også innvandrers ressurspersons ansvar for å engasjere seg i det norske samfunnet og i det forskjellige tiltaket som settes. Taberg er det ene med når man skal støre med identitet, det er litt en ny uten. Det er noe man bygger på, altså. Det tror jeg alle i Norge og hele Oslo vil si ja til. Men det er en ting der, altså, hva sier du til et barn som har norsk mor og pakistansk far? Og han blir da presset ute i gården og sier at ja, du er ikke norsk. Hva sier du til han kommer igjen og spør at mor, jeg er ikke norsk? Hva sier man der? Og der har vi jobb å gjøre. Og hele panelet, at vi definerer den indre vi. Det ser veldig bra. Nummer to, det synes jeg det Robert snakket om, og Herman over her, det skal vi ta alvorlig. Vi i Groruddalen skal klare å inkludere alle sammen. Og jeg er veldig for at, ja, la meg kalle det hvite nordmenn, blir her. Jeg ønsker det. For jeg tror Groruddalen blir tapet enormt hvis da hvite flytter herfra. Det ønsker jeg ikke, og det skal jeg jobbe her for, og at vi blir sammen her, altså. Da har vi vært inne på alle de viktigste spørsmålene her i kveld. Et av de som Anna tok opp på slutten, spørsmålet om verdier. Hva er verdier skal gjelde et mangfoldig samfunn? Med et mangfoldig samfunn så blir det faktisk et ekstra viktig spørsmål.
For da må vi definere hva det som det fellesskapet vi ønsker å skape i Norge i dag. Hva det som skal være felles verdier for vår felles nasjon? Og hva det vi ønsker å ha et stort mangfold og variasjon på? Jeg håper dere tar med dere denne energien og selvtilliten inn i det videre arbeidet for å utvikle bydelen, inn mot kommunevalget neste år, som ikke bare er en debatt for oss som sitter her oppe, men en sjanse for folk i Oslo til å forme sin egen by og fremtid, og den håper jeg at dere griper alle sammen. Takk skal dere ha.